Sara, er du klar for 50 spørsmål? Ja, jeg er det. Hva vil du ikke at vi skal spørre deg om? Om jeg er kjæreste. Har du kjæreste? Nei. Hvor gammel er du? 19. Hvilken gren rir du? Dressur. Hva jobber du som? Jeg jobber som assistent i hjemmesykepleien og litt rytter. Hvor mange hester rir du fast? To. Hvor lenge har du ridd? Så lenge jeg kan huske. Mamma har hatt hest når hun var liten, så jeg ble vel påvirket der. Hva er det høyeste du har konkurrert i dressur? Middelsa. Har du konkurrert i sprang? Ja. Hva er det høyeste du har konkurrert i sprang? 1,20. Hva er ditt beste minne med hest? Det var EM i Spania i 2021. Det er rett og slett å utdanne gode hester. Ja. Hvis du skulle valgt en annen gren, hvilken hadde det vært? Ja, da hadde det nok blitt feltritt, for da får jeg litt av begge, både sprang og dressur. Hvem er ditt ritterforbilde? Katrin Dufour. Og Siril Helgesen, selvfølgelig. Og hvem er ditt ritter-crush? Ryttecrush, ja. Det tror jeg ikke jeg har. Av kjente rytter du har møtt på stevner, hvem ble du mest starstruck av å møte? Hvem det må være, da? Kanskje... Jeg vet ikke, egentlig. Nå må jeg tenke. Kanskje Carl Edin? Ja, Carl Edin. Ja, sant. Hvilken hest skulle du gjerne eie selv? Vamos, amigos. Har du noen stevneritualer? Må du bare gå og gjøre Jeg må ha en liten pep-talk før jeg går ut, så jeg vet nøyaktig hva jeg skal gjøre. Ha en sånn detaljert plan før jeg går. Er det et godt tips? Ja, veldig godt tips. Da er det mandag og tirsdag, trening for Siril. Onsdag så er det gjerne tur eller litt longe, kommer han på været. Torsdag er det trening igjen, og fredag litt løsgjørende. Og lørdag og søndag er det gjerne tur, bomma eller litt longe. Hva er dine must-haves i stallen? Showshine. Altid. Og hva er dine beste life? Showshine. Hva ser du etter hvis du skal kjøpe hest? Og jeg ser etter kvalitet i gangarten. Har de en god grunnkvalitet i gangarten? Ja. Har de god grunnkvalitet i gangarten, så kommer man langt. Hva er dine beste tips til å få en bedre sits? Jobbe masse med den. Filme seg selv når man rir. Og så... bare nørde skikkelig om det. Hvor lang tid fremover planlegger du i forhold til stevner og treninger og så videre? Vi prøver å planlegge hele sesongen med stevner egentlig, fordi det er greit å vite med tanke på treninger og sånt. Hvilken trener rir du for? Siril Helgesen. Trener du annet enn å ri? Ja, det gjør jeg. Nesten hver dag. Styrketrening? Styrke og utholdenhet. Hva er dine tanker om horsemanship? Jeg tenker det er en viktig del av ridninga. Det er en viktig del å ha et godt forhold med hesten utenfor salryggen, liksom. Så ja, jeg tenker det er bra. Når falt du av sist? 2020. Sommeren 2020. Det er lenge. Ja. Hvor mange ganger har du falt da? Jeg kan ikke telle. Husker ikke. Aner ikke. Mange. Hva er din største flause med hest? Glemte min egen kyr i hagen i Tyskland. Det er vondt. Ja, den var vondt. Vil du helst hoppe i dressursal eller i dressur bitteløst? Hoppe i dressursal. Hva er den beste stevneplassen?
sånn, altså i utlandet eller innlandet, utlandet, overalt. Da er jeg veldig glad i hagen i Tyskland. I Norge da? I Norge, så enten Kristiansand eller Drammen. Ja. Hva bruker du mest penger på? Hest. Hvor står det opp? Alt mellom 6:30 og 7. Og når legger du det? Alt mellom 9 og 12. Hva får du mest spørsmål om på din Instagram eller Snapchat? Jeg har ikke fått noen spørsmål enda. Hva? Det kommer. Ok. Favoritt hesterase? Varmblods. Hva er din beste egenskap? Utadvent. Hva er din verste egenskap? Nå må jeg tenke, hva bruker jeg å si når jeg er på CV og sånt? Som er relevant her. Ja, jo, ja. Jeg klarer ikke å si nei. Sier alltid ja til alt, så ja. Har du et motto? Ja. Altså, det er i motbakke det går oppover. Vil du helst ha skinn eller silikongrip på idrettsen? Silikon. Hvilken emoji bruker du mest? Hjerte. Der er litt både og, men ja, sommer. Dyr eller billig sjampo? Dyr. Pepsi Max eller Cola? Pepsi Max! Burger King eller McDonald's? Jeg spiser egentlig ikke på noen av dem, men da må det vel bli McDonald's da. Vil du helst bli rik eller bli kjendis? Rik. Hvilken serie? Akkurat nå ser jeg Emily in Paris. Den er bra. Ja. Hvem synes du vi burde stille 50 spørsmål neste gang? Sånn generelt av alle? Mm. I hele... Ok, Siril Helgesen. Jeg håper hun tar ut for det. Det blir det. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha.